Takk, Kristin. Tusen takk. Det var bra. Har du en kommentar til bloggen din? Om jeg har? En kommentar til bloggen din? Nei, bare las bloggen. Kommentar? Bloggen er din. Ikke las bloggen til Kristin. Nå skal jeg ha en kommentar til... Jo, er det kommentar her nå? Det er hun vi blogger. Det er hun vi blogger. Hallo, Ronny. Hallo. Hva tror dere har drikk? Brus. Det er bare sprøyt. Jeg drikker... Hva som lager den der til, da? Line. Smirnoff. Line vil ikke vise deg. Du hadde deg brytt da. Spirit, og så... Partymix, og så... Ja, det var litt mye her. Spirit.